fant jo en Mr. Mime på veien da. Det er 61, så jeg tror det er den høyeste, men jeg synes det er greit. Vi bommer jo, som du ser. La oss prøve å treffe den da. Kom igjen nå. Det var vanskelig, merker jeg. Skal vi se om jeg får den nå da. Det hadde vært veldig gøy, for da får vi en til Mr. Mime. Jeg tror det er en tredje jeg har. Jeg er litt usikker, men jeg fikk den. Mer Stardust enn meg, mer XP. Nice. Vi kan jo like godt gedre etter pokestoppet her og Gaslin. Og så prøve å treffe denne Gaslin her i hele 106 combat power. Så det er helt ok. Men det er ikke alltid lett å treffe, synes jeg, når det kommer til en hånd eller tommetott høyre. Jeg har funnet at jeg kaster med venstre hånd, mye lettere. Men nok en gang, vi fikk Stardust og 100 XP. Det er nice, vi tar og transfer den her, for den her trenger jeg jo ikke. Da fikk jeg jo Mr. Mime da. Det er kult å finne, selv om den er veldig liten. Så var det fortsatt veldig gøy å finne her. Nå er det litt overeksponert her, men den får være grei. For det er så sinnssykt mye sol her. Her har dere jo den Slowpoke. Ikke Slowbro, men Slowpoke heter den. Beklager, Slowpoke. La oss prøve å ta en skruball. Noe som ikke funket på første forsøk da. Det er ikke alltid lett å kaste, synes jeg, når man ikke ser telefonen. Men forhåpentligvis så får jeg den nå. Nei, det gjorde jeg ikke. Ok, la oss bruke Berry da. 164 Berry. 1, 2, 3. Der fikk jeg den til slutt. Det er nice! Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg er på vei ned til Kuba, og jeg tenker egentlig å ta denne første Pokémonen jeg får opp her. Dere så jo at jeg hadde fanget en Mr. Mime da. Denne her er i 264 en Venusaur. Og forhåpentligvis så... ja. Bomma jeg, men jeg håper på at jeg traff den da. Så hører du kanskje i bakgrunnen at noen synger I play Pokémon every day. Det er en sang man får lett på hjernen. Uansett, jeg fikk tatt den her. Jeg får mer XP, mer candy. Det er bra. Jeg tar også en Nidoran i hele 170. Ikke at det var så veldig høy det der, men vi får i hvert fall en great cast. Noe som er positivt for min del. Psyduck er den heter. Psyduck. I 13... ja, den var ikke så høy. Men det betyr bare at jeg får den mye lettere. Og jeg får også XP og så forklart Stardust. Så mange av dere vet at jeg sier det veldig mye. Men jeg skal prøve å la være å si det veldig mye. Kom igjen, klarer jeg å gedre pokestoppet der? Nei, gjorde jeg ikke. Vi har kommet et hakk nærmere vulkan. Og det er veldig mye sol her, så jeg er litt usikker hvordan jeg skal få fiksa det på en fin måte, fordi jeg kommer til å kjøre litt i skygge og litt forskjellige ting. Det dukket opp en Magikarp i 103, der var det en syklist som ikke gadd å si fra at jeg var der. Greit nok for min del. Vi fikk en great cast, og jeg tror jeg stopper opp her, for det var også en annen Pokémon her som jeg har lyst på. Så... fisken, eller Magikarpen stakk av, og... ok. Jeg får trøste meg med denne her i stedet, en Clefairy i 561. Vi kjører som vanlig Berry og Ultra Ball. Fordi jeg har ganske mange av Berry i hvert fall. 1, 2, 3. Yes, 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 yes. Dette er nice. Dette er veldig bra. Fikk litt pokestopp da. Da får vi kjøre den lille ruten her, sånn her over broen og en sirkel. Å, der var Hunteren! Oi, oi, oi! Se her, dere! En Hunter i 935! Oi, det var ganske høy Hunter! La oss bruke Berry på den. Vi bruker også en Ultraball denne gangen. På siden av meg, jeg prøver å skjule solen bak. Men... vi får i hvert fall Hunteren, eller Hunter. Den der... vi stopper her. Åh, det var mye sol her. Litt for mye sol, men det går greit. En mashup i 754. Nice! Berry og Ultraball tenkte jeg å bruke denne gangen her. Pleier oftest ikke å ha så flaks, men nå fikk jeg det. Og jeg er glad med en 700 og... hva var det? 54. Nice! Vi spawner også opp en Pikachu i 276. Pikachu er jo søt.
Og forhåpentligvis så fanger vi den på første forsøk. Det har vært veldig gøy det. Og det gjorde jeg, og da får jeg nok en gang 100 XP og 100 Stardust. Det skal være en eller annen til Pikachu her. Der dukker opp shamaneren, den er i 621. Wow! 2, 3. Åh, jeg fikk den! Nice! Jeg fant nok en gang en Pikachu. Denne gangen er den i 327. Ikke opp ut. Åh, det var nesten. Jeg fikk den. 3 Pikachu i dag, det er nice. Dette liker jeg. Så det er liksom, Pikachu er rundt vulkanen opp til, hva heter stedet? Mølla, ja. Så det er liksom, hvis du drar nedover Akerselva, så kan du finne Pikachu. Hei alle sammen, det blir avbrytet litt i Pokémon-videoen der. Det som skjedde når jeg hadde avsluttet Pokémon-serien, det var på vei hjem på min Ninebot. Så kjørte jeg, så en bil sånn rygget, og jeg kjørte litt unna, men hun rygget litt kjappere, og hun så ikke meg, så hun rygget på meg. Så jeg falt og slo hodet mitt og haka meg, som du ser her. Og det er sjekket litt speilet, det er blitt kutt, så nå skal jeg ned til legevakta for å sjekke ut nærmere hvordan det ligger an. Forhåpentligvis så går det greit, men det er kjekt å få i hvert fall fiksa det og se om det er noe man kan gjøres med det. Vi, eller jeg, har kommet meg til legevakta nå. Nå blir det å gå inn og så sjekke det. For å, ja, forhåpentligvis så tror jeg det går veldig greit. Det er sikkert bare noen små ting, men ettersom man fikk en ganske kraftig smell på haken og har litt vondt i hodet, får det en småkutt i haka, så er det kjekt å sjekke, ja, bra å sjekke det ut. Så la oss egentlig bare gå inn. Normalt så pleier ikke jeg å bry meg så mye om det, men min kjæreste, hun ville at jeg skulle dra ned, så da får vi dra ned. Da har man vært på legevakta, og det ble litt sying. Det funker, det er greit. Jeg skal nå ned til byen for å møte kjæresten, for vi er på vei hjem. Og så blir det egentlig bare slapp av, fordi jeg har litt vondt i hodet. Og ja, litt småkvalm, så jeg må ta og slappe av litt. Uansett, jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Eller hashtag Tomoff, som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Så forhåpentligvis neste Pokémon-video, så klarer jeg å ikke utsette meg for noe uheld eller dårlig karma. Ha det bra!